Jeg har solgt altså en million plater, og i dag så ble det kjent at de er plukket ut som en hovedattraksjon under Ozzy Osbournes egen festival. Her er Dimmu Borgir, se på dette. Ta imot! Jeg kan skru opp lyden igjen nå. Ta imot Dimmu Borgir! Ja, altså, nå jo ikke dere hele Dimmu Borgir. Det viktig å, presisere. Du synger. Ja. Og du skriver tekster. Og spiller gitar. Slurva. Spiller slurve, litt slurve innimellom. Nei, men, altså, nå er dere på en måte i sivil. Det er vi. Fortell litt, altså. Dimmu Borgir heter bandet. Det betyr noe sånn for alltid, eller for, gjør det ikke det? Tåkeslott, eller... Hva gjør det det? Jeg tror det betyr for all fremtid, eller noe sånt, ja. Nei, det er islands, da. Sted på Island som heter Dimmu Borgir, altså. Så. Akkurat. Dere har noen navn nå. Du heter Shagrat. Ja. Du heter Silenos. Silenos, ja. Hva betyr de navnene? Shagrat er en orkedemon fra boka Ringenes Herre, faktisk. Jeg valgte det navnet for 13 år siden, da, så det er litt dritt å se at liksom, Lord of the Rings har blitt så stort nå, men heldigvis. Ja, heldigvis så kom det ikke så veldig, ble ikke så fokusert på, filmen, så da gikk det greit. Ja, så du lever greit med det fremdeles? Ja. Hva betyr ditt nå da? Altså, det tatt fra gresk mytologi da. Og jeg vet ikke om jeg skal gå inn på akkurat detaljer hva det byr på, men det er jo liksom, har samme effekten som satyrene da, i gresk mytologi. Så les litt om det. Men er det noen sånn personlighetstrekk ved dere? Som er grunnen til at jeg kalte det? Eller er det, sånn at du er mer sånn orkaktig også som person enn han? Altså, skjønner du? Nei. Dere kunne ha byttet av. Ja, men nå har vi kjørt noe så lenge. Sånn. Det er viktig å bruke artisten om, for det... Sånn, med det passer liksom ikke noe hvor vanlig navn når vi skal... Med den type musikk, med ekstrem musikk, så... At Stian og Svein Atle blir rart, liksom. Ja, det blir vanskelig for utlendinger, vet du. Men du, dere har altså, det er jo egentlig... Dere har så en million plater. Dere er jo faktisk verdens største i sjanger. Det er mange som anser dere for å være det. Kan dere forsøke på en måte å forklare det litt for... Det er jo mange som ikke skjønner også. Den type ja, vi skjønner ikke selv at vi har kommet så langt. Så... Nei, men også, også typen musikk, ikke sant? Den er jo ganske... Den er jo tung. Det er jo ikke til å komme utenom. Ja, altså, det er ikke for en vanlig mann i gata, det er helt klart. Nei, vi snakker om ekstrem musikk med ekstreme holdninger og ekstremt uttrykk generelt. Men... Ja, og du synger med sånn... Litt sånn... Gjør det. Ja, sånn prinsesse Ragnhild, omtrent. Altså, du hører sånn veldig tung. Kanskje litt annerledes, men det er jo... Men hva tror dere er grunnen til at det er blitt så jævlig svært? Det som er viktig å poengtere er at Dimmu Borgir er ikke et tradisjonelt black metal band. Altså, vi inkorporerer masse forskjellige stiler inn i musikken vår, da, som gjør at eventuelt mange forskjellige typer mennesker kan like musikken vår, da, tror jeg. Så det er vel grunnen til at vi kanskje får litt mer oppmerksomhet eller selger mer plater enn mange andre black metal-band er vel nettopp fordi at... Ja. Er dere på en måte mainstream black metal? Ja, innenfor sjangeren så er vi på en måte mainstream. Vi har fått mye drittslenging på ting som vi gjør, og at vi profilerer oss litt for mye. Og ja, det er mye sånn boards-reklamer og kino-reklamer og sånn med dere, for eksempel i Tyskland. Er det veldig feil? Nei, ikke for oss. Nei, altså, det er, er det sånn at noen fans vil synes det er... Ja, mange synes sikkert det selger ut, men det er veldig viktig for oss å ha et... Vi har et veldig bra plateselskap, også avdelingen i Norge og USA og Europa, liksom. De står virkelig på for å gjøre bra jobb for oss, og det... Jeg er jo for eksempel en gammel fan av dere. Ja. Er du? ja, men er dere ikke glad for det? Altså, jeg vet at dere at det er noe... Nei, lov det. Jeg synes når jeg kommer hjem og skal slappe av, så synes jeg det er veldig hyggelig å sette på den siste med Dimmu Borgir. Ja. Tuller du nå, eller har du... Nei, jeg har det. Og du skal for eksempel høre den siste, som er en fantastisk bra plate. Jeg vil si Spor 9 er jo en nykelse, apropos forskjellige sjanger, denne symfoniske innledningen der. Jeg husker ikke helt hva sporet heter.
Har han rock? Hvordan har du kommet inn på dette i det hele tatt? Jeg mener at jeg har vært en, på sett og vis en foregangsmann for dere i mange, mange år. Allerede i 72, da Black Sabbath kom med sin første, eller sin plate Paranoid, da var vel ikke dere født. Da var det en veldig kamp for meg å få aksept for denne musikksjangeren i Norge, og siden har jeg egentlig levet veldig med den. Sabbath, Bloody Sabbath, var jo en fin oppfølger de hadde. Hva synes dere om de sporene? Jeg er gammel distjoker, de visste kanskje ikke dette. Her kommer det frem, ja. Så kan ja. Men hvorfor har du ikke litt mer, kjører du ikke litt mer den stilen? Liksom? Jo, det har jeg faktisk prøvd. Altså, jeg bruker jo samme frisør, for eksempel. Som det stemmer. Bruker samme frisør. Bruker du? Og han, verden er ikke stor. Nei, den er ikke det. Så, fordi jeg synes det var... Det er veldig naturlig at man, ikke sant, når man finner en gruppe man liker, at man går ut til hans frisør. Og lever litt... Og lever... Eva er en god synsyn, men jeg har ikke kløpt meg for flere frisør, år, så jeg har lenge siden. Altså, hun er... Men jeg har ikke... Mitt hår vokser ikke så raskt, så jeg har ikke kommet dit hen. Så bruker jeg en annen kroppsmaling enn deg. Men Eva klipper jo begge oss. Ja. Og hun fortalte at du hadde vært der for ikke så lenge siden. Ja, så lenge siden. Bare ta litt av tukken, eller? Ja. Litt skjegg og sånn, ja. Ja. Og da sa hun at hun hadde tatt 1,5 centimeter nederst, og da du gikk opp på stolen. Ja, det er mer enn nok. Jeg spurte, hvor lang tid bruker du på å klippe deg? Og så sa hun, ja, det er relativt fort gjort, og det kan jeg jo kanskje tenke meg. Ja. Hun sa 1,5 minutter. Ja. Men hun sa, sist du var der, så hadde hun tatt deg 1,5 centimeter, og du reiste opp av solen, så sa du, faen, og ble skamklippet. Ja, nei. Men det som jeg er egentlig litt opptatt av å utdype når jeg først har anledning, er jo at i og med at jeg opererer innenfor en slags pop-musikk-ramme, så blir det ramaskri bare jeg tar flyet til USA veldig raskt. Og jeg har jo nå drevet i hele fjor og turnert der. Og når vi var et eller annet, jeg tror det var i Philadelphia nå i august, så drev alle oss og snakket om at det var to norske band i byen. Og det ene var jo jeg som spiller på vanligvis på små klubber. Sånn type 500-600-700 mennesker gjerne. Og så var det da Dimmy Borge som spiller på relativt større. Og er jo, jeg vet, hvor lenge har dere holdt på? Lenge? Ja. Snart 11 år, tror jeg. Ja, nettopp. Og da har du, altså, det er mye sammenlig. Altså, du ser at de er svære i USA? Ja, ikke riktig. Altså, USA er fortsatt et marked som vi har fokusert mye og spilt mye live i USA, men det er for å på en måte bygge opp en fanbase, og du må liksom vise deg selv der nede for å selge plater, da. Du skal få spille for oss nå. Du har ikke... Du, det er ikke så mye griseblod og sånn på scenen. Du får komme og se. Du kan gå og gjøre deg klar. Ja. Men dere har mye... Det er mye stasj. Det var kanskje mer stasj før om året. Kanskje to av en liten smule. Det visuelle er jo veldig viktig i vårt uttrykk, da. Ja. Det har det jo alltid vært, liksom... Det handler litt om å på en måte også videreføre en generasjon altså, fra de tidligere black metal-bandene fra 80-tallet og sånne ting. Men har dere noen spilt bare helt vanlig musikk? Altså, sånn, har dere spilt Beatles og sånn? Nei. Det er ikke akkurat det. Nå skal dere skal få høre på Sondre Lerche nå. Dette er fra Sondre Lerches siste scene.